Barbara er på land. Og nå er jobben vår her denne uken å få tettet båten. Først og fremst roret, hvor det lekker litt vann inn, benytter vi anledningen til å tette alle andre steder. First thing I remember knowing and the youngin's dream of growing up to ride on a freight train leaving town, not knowing where I'm bound, and no one could change my mind but mama tried. The one and only rebel child from a family meek and mild, my mama seemed to know what lay in store. Despite all my Sunday learning, towards the bad I kept on turning, till mama couldn't hold me anymore. Sorry, I didn't get it. Come again. Oops. I don't know. Maybe try low power. Try low power. Right, so you have yourself a safe... Den lokale radiostasjonen, frivillig drevet av en gammel mann. Hver dag klokken 7:30. Så har vi gått til innkjøp for et nytt strømaggregat. Bråker litt, men da får vi lada batterien i båten. Det er oljebytta. Oljebytta. Kan kalle det en overhaling på motor. Her var det på tide med et filterskift. Da begynner det å fylle seg opp her. Skal det frottes over Atlanteren? Sånn ser det ut til Barbara. Kvelden for kvelden. Planlagt avreisedato var i morgen. Er vi litt usikre på om vi klarer? Nå er det ukritisk rydding. I hvert fall fra Bernie. Jeg som vanligvis er ganske ukritisk. Må være den kritiske røst her, så ikke alt bare kastes over bord. Du skal gi slipp på noe som har vært kjært, men ikke så veldig nyttig. Ja, nemlig. Machete. Han har stått i veien på hele turen. Julius og aldri vært brukt. Julius og Machete har aldri vært funnet tonen helt. Nei. Det har du... Nå har vi jobbet hele dag, og masse dritt som har skjedd og sånn. Har du en pils, eller? Ja, jeg skal bare... Ja, ok. Vær så god. Nei, han skal ikke få ta... Vi skal være vakt på frimarkedet i morgen. Ja. Moro. Avreisen nærmer seg med stormskritt. I dag har vi gjennomført bunkring av vann og drivstoff. Det siste som gjenstår nå er en siste bunkring av mat i magen. Jeg vet det ser nydelig ut. Klar til å vente 6 uker på noe lignende igjen. Ja. Da er det god kebab som venter. Sweet. Nei, nå blir det hjemmelaget mat. Eller det blir... Da blir det kokkelering i båten. Mm. Det er masse hjemmelaget mat her. Bakenpakke hjemmelaget mat. Søndag 11. mai. Avreise. Atlanteren venter. Om kun få timer. Eller... Innen times tid, så er vi ute på. Kaffen er klar. Dankeschön. De siste telefonsamtalene blir nå unnagjort. Gorm Guttormsens siste landføling. Hvordan føles det? Nei. Klar for å komme meg ut på sjøen? Det begynner å bli veldig stødig, alt for stødig dette her. Gjør sånn da. Velkommen ombord. Ja da! Thank you. Siste landføling. Erik Gullbrandsen, siste landføling. Velkommen ombord. Null stress, takk. Neptun, og måtte han
Vis oss nåde. Synes den Neptun fikk i forhold til oss var beskjeden? Nei. Jeg må ikke si det for høyt da. Vi glemte å offre whisky til værgudene. Skål for værgudene. Kom igjen da. Cheers. Cheers. Værgudene er tydeligvis ikke noen stor fan av billig whisky. Ja, fisk! Ja, men jeg vil! Etter en halvtimes fiske. Er du klare? Oh, yes. 1, 2, 3, go! Det er dyr! Se på den da! Det er jo som alltid en utfordring å filtrere da. Når du ikke vet hvordan du gjør det. Dag 1, Transatlantic. Gutta av godt mot. Litt kvalme hos alle tre. Kanskje litt på grunn av fiskesløying, men også fordi vi har en diesel-eim gående nede i salongen. Vi har 160 liter diesel stående her nede. Og det er av praktiske hensyn at de står der nede, mens vi har vannkannene ute. Vi regner med å bruke mer av vannkannene, og de står stroppet ganske godt fast der nede da. Men nå lurer vi på om vi kanskje ikke må bytte plass da, hvis ikke det gir seg i løpet av, ja, relativt kort tid. Nå lages det mat av fisken vår på andre dagen. Det blir nok en tredje dag også. Til dagens fiskesalat, så har vi en løk. Det er faktisk den siste løken ombord. Da de grovt regnet 90 andre for ut av nettet her i løpet av natten. Skal siste rest av fisken vår fortæres, og i kveld er det fellesmiddag for alle tre. Det er første gang. Gleder du deg? Du vil sy den stygge regnjakka di. Du er bare besønner da. Jeg lager borrelås, fordi lommene her, de bare åpner seg, så regner det ned i de. Nå har jeg borrelås, så da regner det ikke ned i dem lenger. Så fint. Det er veldig smart. Egentlig veldig rart at ikke Helle Hansen tenkte på det når de lagde den. Kanskje derfor den var billig. Hørte du det, Helle Hansen? Ta deg sammen, Helle! Nå begynner fiskesuppa å ta form! Voilà, voilà! Smells delicious! That's good. Det er det siste bestilling fra barn. Har vi noe ønsker her? Ja, jeg... Om det er kalvel, så tar jeg kalvel. Jeg tar gjerne en kald cola. Det var det jeg håpet du skulle spørre om, så kunne jeg liksom bare... Yes! Oi, ok. Kald cola. Men hva med deg? Hva skal du ha? Jeg tar vann, jeg. Da tar jeg sånn kald cola. Da slipper du å gå tilbake til kjølen. Ja, nå slipper jeg. Da får vi bli med Julius på en tisseøkt her i Barbara. Her har vi drikkevannet vårt og pisseflaskene våre sammen. I skjønn harmoni. Autopiloten jobber nå for andre gang på 4 døgn. Hadde 5 minutter i går. Et felles måltid for meg og Eirik. Nå er det første fellesmåltidet for alle tre.
Hva med autopiloten jobber litt? Ikke mye. Bortsett fra det så er det selvstyrt her altså. Her er det skumvær fiskesuppe med de siste restene, de siste filetene av, av fisken vi fikk for 3 dager siden. Så seiler vi videre! Hold fast!